Hola amigos. Ja, nå har vi tatt oss en sykkeltur til badeplassen i Mérida, til Embalse, eller Proserpina. Det er her alle i Mérida drar og bader. Og spesielt i denne bukten her er det enormt mye badeliv om sommeren. Og her er det til og med overvåkning fra Røde Kors. Den hytta midt på huset der, det huset midt på bildet der, mener jeg. Der har de observasjonshytte, eller observasjonspost, for å se hvis noe går galt med de som bader. Å, nå er det så mye lys her at jeg ser jo knappast noen ting, men ja, der var vi. Ja, det er ikke så lett å operere iPhone når det er så mye lys. Ja, vi har det bare nydelig. Vi har syklet altså til Proserpina, som sagt. Det er en demning som romerne lagde for over 2000 år siden. I dag så fungerer den både som demning for å samle opp jordbruksvann, men ikke minst som badeplass. Det er den blå lungen i Mérida. Grønn lunge, jo, for så vidt det også, men i hvert fall blå. Det er nydelig. Rett og slett bare nydelig. Ja, bare, vi har det bare nydelig, det er ikke noe til å si. Hva for i all verden skal jeg si så mye mer? Når denne meldingen kommer frem til deg, så er vi sannsynligvis på vei til byen. Vi har jo planlagt å ta en tur på karaokebar i dag. Det, ja, vi får se. Jeg håper og tror at det blir. Det er en stund siden sist. Jeg var ikke på karaokebar i forrige uke på grunn av... Jeg hadde ikke noen karavan.